Ja, Liz Truss, hun har da vært statsminister i 3 uker, men hun har allerede klart å skape et økonomisk kaos i Storbritannia. Til helga så er det landsmøte i det konservative partiet, og det blir jo spennende å se hvordan hun der blir mottatt av sine egne. Labour har allerede hatt sitt landsmøte i Liverpool, og der var det optimisme med tanke på at det kan gå mot et regjeringsskifte ved neste valg. Dette skal vi snakke mer om i denne episoden av Pod Britannia, en podcast fra britiskpolitikk.no. Jeg heter Trine Andersen, og med meg her i dag har jeg min medredaktør Øyvind Brattberg. We shall never surrender. The pride in who we are is not a part of our past. It defines our present and our future. The people of Scotland have spoken. England, Scotland, Wales, Northern Ireland, together. Taking us forward, unleashing the potential of the whole country. Ja, Øyvind, det er jo litt av en start da, Liz Truss har hatt som statsminister. Etter bare å ha vært statsminister i 2 dager, så døde da dronning Elisabeth, og vi fikk 2 uker med nasjonal sorg og politisk stillstand. Men etter det så har vel, kan vi vel nesten si at ting har gått i ekspressfart, og det er kanskje vi bør ta en liten oppsummering her, for det har jo skjedd veldig mye da etter at finansministeren hennes, Kwasi Kwarteng, forrige fredag la fram det han kalte et minibudsjett, men som vel var langt mer enn det. Han lovte 45 milliarder i skattekutt, noe som i hovedsak da vil gå til de som har mest. Og dette skulle da finansieres gjennom statlige lån, og det fikk markedet til å reagere med, skal vi kanskje si, den største skepsis. I hvert fall så var utslaget at pundet sank til et rekordlavt nivå. Det spås at renta i England kommer til å bli satt opp, og låne- og finansinstitusjoner har stoppet nye utlån. Så fikk vi også høre at det internasjonale pengefondene blandet seg inn, noe som vel er veldig sjeldent, og var veldig skeptisk til denne politikken. Og i går så kom meldingen om at Bank of England, da, altså den nasjonale banken i England, eller den rykker da inn med 45 milliarder for å redde folks pensjoner. Og så ser vi også på meningsmålingene at det konservative nå ligger altså hele 17 prosentpoeng etter Labour. Og Øyvind, det er jo du som kan mest om britiske statsministre. Du har skrevet en bok om det, om dem, og kan du huske en statsminister som har fått en verre start enn det Liz Truss har fått? Det finnes jo en rekke dramatiske statsministerskifter der ute. Det gjør det jo i den lange tidslinjen også, men her er det jo med Liz Truss en det er en så spesiell situasjon at den savner nok sidestykke blant de, i alle fall blant de eksempler jeg kan mobilisere. Og det har å gjøre med både at hennes oppstart har blitt forsøvet og satt på vent, først gjennom denne lange interne valgkampen om partilederskapet, og så etter dronningens død, hvor de forslag som, og reformer som hun skulle iverksette, som mange har imøtesett med så stor interesse, de ble bare satt stillferdig på sidelinjen frem til man var ferdig med sørgeperioden og begravelsen. Og så kommer de altså med et kolossalt smell og med en turbulens og omdreining som nå har tatt over fullstendig agendaen. Og det gjør også at man, så å si umiddelbart etter hennes tiltredelse, begynner å snakke om at også Truss vil bli utfordret i eget parti og lever på lånt tid og så videre. Og denne type turbulens, hvor man har hatt statsministerskifter i tur og orden etter at Cameron gikk i 2016, Theresa May gikk i 2019, og Boris Johnson ble kastet i sommer, så har man en følelse av at ustabiliteten er fullstendig overhengende i det konservative partiet, det som egentlig skal være et stabilt og stødig regjeringsparti. Ustabilitet knyttet til statsministerens posisjon, og ustabilitet knyttet til retningen på politikken. Så det er liksom det inntrykket som skapes her. Og det er klart at veldig mye står på spill i en tid som er preget av både sikkerhetspolitisk uro og stor økonomisk usikkerhet.
så det jo slik at alle europeiske land har store utfordringer i øyeblikket, både knyttet til inflasjon og rentenivå og folks private økonomi. Og likevel så det satt ekstra på spissen i Storbritannia, og det vel etter hvert en allmenn oppfatning at regjeringens forslag har bidratt til å sette ting på spissen. Altså dette minibudsjettet med de skattekutt og med den raskt økende statsgjelden som man da setter i scene her, den har skapt en masse uro i finansmarkedene og har også blitt møtt med stor kritikk, dels internt i partiet og dels i meningsmålinger og opinionsundersøkelser. For det å kutte skattene til de rikeste, som jo dette lett å fremstille det som, det er ikke populært i et land som lever med økende kostnader for folk flest, så ikke et kutt i toppskatt og selskapsskatt og andre, og på et vis det å slippe banksektorens bonuser fri, slik at man på et vis kan generere mer penger på toppen av systemet, det ikke det budskapet som går rett hjem i dag. Så dette en veldig vanskelig start for Liz Truss. Det en reformpakke som i tråd med hva hun lovet i store trekk, men den blir levert under veldig vanskelige vilkår og har blitt møtt med massiv motbør. Så hvor veien går videre herfra, det et veldig interessant spørsmål. Ja, nå har det jo vært taust fra Liz Truss siden denne pakken ble levert på fredag. Vi tar opp dette her torsdag formiddag, og nå har altså Truss for første gang kommet ut og kommentert det som har skjedd den siste uka. Det vil si hun har hatt en rekke intervjuer, jeg tror det opp til 20 intervjuer, med lokale radiostasjoner i England. Jeg hørte akkurat på BBC Norfolk her, og det hun sier jo at hun bare står på sitt og sier at dette den riktige planen for Storbritannia, og som statsminister så må hun gjøre det som er best, som hun mener best for landet. Så hun står jo på sist, hun gjør kanskje sånn som sitt ideal Maggie Thatcher, this lady is not for turning, Øyvind. Hun viker ikke. Nei, og den type ideologisk overbevisning som Truss representerer, der har hun jo sitt forbilde i Jernladyen tilbake på 1980-tallet. Men det vel mange som mener at Liz Truss kanskje har misforstått litt Margaret Thatchers økonomiske politikk, og på en måte det som spilte opp til høyrebølgen på 1980-tallet og bidro til stor økonomisk vekst og en veldig sånn tydelig markedsliberal modell for Storbritannia. Mange mener, også fagøkonomer, mener vel at hun har tatt litt feil virkemidler i bruk dersom hun ønsker å kopiere noe av det Margaret Thatcher gjorde på 1980-tallet. For situasjonen som Storbritannia står i nå, den minner litt om der man var da Thatcher startet som statsminister, denne kombinasjonen av økonomisk stillstand og høy inflasjon. En sånn alvorlig sykdomstegn i økonomien. Det første Margaret Thatcher gjorde var jo på et vis å bremse på offentlig forbruk og på et vis rette alt fokus inn mot å få inflasjonen ned. Det hadde en ganske ødeleggende effekt på deler av næringslivet og bidro til høy arbeidsledighet og så videre. Men det var første ledd i planen, og da etter at hun fikk redusert den prisveksten gjennom den første parlamentsperioden, så satte hun i gang med de skattekuttene og frislippet og det som ga den egentlige høyrebølgen i årene etterpå. På et vis så har Liz Truss hoppet bukk over det første leddet i planen og gått direkte til skattekutt og slipp markedet fri. Og tanken da at ved å kutte skatter rundt baut, men aller mest i toppen og aller mest rettet mot næringslivet, så vil man bidra til økt verdiskaping, få i gang igjen veksten, og så kommer man til å få bukt med inflasjon og prisstigningen der etter hvert. Det vil på en måte gå seg til. Og i mellomtida så kan man leve med at man får en økende statsgjeld, fordi
staten fortsetter å ha en utgiftsside med ganske tunge komponenter, som man ikke inntil videre gjør noe med. Man kutter i stedet for i skattene, sånn at regnskapet blir helt skjevt, og så vil alt dette rette seg opp etter hvert som man får aktivitet i sving. Det er et litt sånn skummelt resonemang, for hva om markedet ikke svarer på den måten Truss og hennes ideologiske venner antyder. Så langt så tyder det, er det mye som peker i retning av at planen ikke helt virker langs de linjer som Truss og Co. har foreslått. Og det at de også har fått den britiske eller engelske sentralbanken mot seg på et vis, det er også gir også et veldig vanskelig utgangspunkt for å drive stabil økonomisk politikk. Så diagnosen hun har satt og oppskriften hun har gitt, det er mange som var kritiske til den gjennom sommeren, også i lederstriden mot Rishi Sunak, så var det jo advarsler mot Truss sin plan om at dette kom til å sette Storbritannias økonomiske stabilitet på spill og kom til å føre til et ras i markedene ganske raskt og slikt, men hun sto fast på sitt, og nå er det jo egentlig hennes oppskrift man er i ferd med å iverksette. Det er ikke gitt at resultatene i det lange løp blir like dystre som de umiddelbare svarene hun har fått, men så langt så ser det nok så skummelt ut, det hele. Ja, og så skal vi også huske på her at hun har jo ikke all verdens støtte i eget parti heller. Altså, selv etter at det var ganske klart at Liz Truss kom til å gå seirende ut der, så er det jo bare cirka 50%, eller under 50% av parlamentsgruppa i det konservative partiet som har gått ut og støttet henne. Så, og det ulmer jo nå i det partiet mer enn det har gjort på lang tid, og det sier jo sitt. Vi sa jo det da hun tiltrådte, at en av viktigste oppgavene hennes, det var jo å skape ro i egne rekker og prøve å forene dette sterkt splittede partiet. Og det har hun jo absolutt ikke gjort. Hun sparket jo ut alle Rishi Sunaks tilhengere fra regjeringen, tok ingen nye inn. Så det blir jo veldig spennende å se hva som kommer til å skje på landsmøtet i helga da. Hun er jo ikke den store kommunikatoren heller. Hva tror du? Hvordan tror du hun kommer til å bli møtt? Hun har gått såpass hardt ut at hun uunngåelig vil få fiender, eller har fiender internt i eget parti. Mange mente jo at det var at dette var et forfriskende alternativ til Boris Johnson, av mange grunner. Boris Johnson manglet moral, var det jo mange som mente. Her var det en som skulle ha en klar, ikke minst arbeidsmoral og klar retning og sånn. Og også samtidig bryte med noe av den tvetydigheten som preget så mye av Boris Johnsons tid som statsminister, manglende vilje til å ta klare valg. Det var mye av en Ole Brumm-tilnærming over Boris Johnsons politikk, mens Truss skulle tilby klarhet. Problemet med klarhet er at ikke alle vil være enige i den klarheten. Og når hun trekker partiet i en veldig definert retning og ganske radikal retning i økonomisk politikk, så er det andre som synes at dette dels er en litt for risikabel kurs, og dels går på bekostning av helt vesentlige mål for partiet. For eksempel de som har blikket festet på den røde veggen i Nord-England, og velgerne der, og på et vis den arbeiderklasseappellen der oppe, de er svært skeptiske til det Liz Truss nå er i gang med å gjøre. Så hun har et parti å overbevise, paradoksalt nok, som nyvalgt leder, og det kommer nok til å være mye diskusjon og mye konfrontasjon også på det landsmøtet de skal holde til uka. Ja, det er vel gjerne sånn at en ny statsminister ofte får et lite sånn oppsving i meningsmålingene, og det har jo absolutt da ikke skjedd med Liz Truss, snarere tvert imot her. Nå har Labour faktisk ledet på nesten alle meningsmålingene i hele år, og nå altså 17 prosentpoeng. Skal vi snakke litt om Labour også, Øyvind? For vi så jo Sir Keir Starmer holdt sin landsmøtetale her, og han så jo i større grad enn tidligere ut som en som trodde han kunne bli statsminister. Det er jo en pussig dynamikk blant de to partiene i Storbritannia, måten man holder landsmøter på, for det er årlig foreteelse hver høst, og det brukes jo veldig som en temperaturmåler for hvor man står politisk, og også hva man tenker om regjeringsmakt. Og hvert år hvor Labour holder landsmøte, så er det liksom en oppsummering av hvor står partiet i opposisjon, hvor langt er det fra det å kunne gjenvinne politisk makt, og så videre, hvor mye tålmodighet skal til.
Og dette året så jo det ganske entydig signal at, at partiet i forberedelse til å danne regjering nærmest. I hvert fall ser det mer ut som et troverdig regjeringsparti enn det har gjort på mange år etter hvert. Og det jo oppløftende for Keir Starmer. Meningsmålingene har han i ryggen, og han brukte jo også landsmøtetalen til å fremstå som noe som lignet litt på Tony Blair i årene umiddelbart før Labour vant valget i 1997 og tok over og fikk i gang det som ble en storhetstid for partiet. Så ved det å være en slags et stødig, kompetent parti med bred appell, så det veldig lett å fremstille det som en kontrast til et ganske kaotisk regjeringsparti, og si at de konservative har mistet grepet. Vi står her klare til å ta over. Ikke nødvendigvis med sensasjonelle nye ideer, men med klok lederskap. Og det jo et åpent mål, fremstår det som i øyeblikket. Ja, han prøver nå å fremstille seg som den som den ansvarlige her i politikken, og vil jo gjerne nå at underhuset tilbakekalles. Det jo det er jo ikke noen møter i underhuset mens disse landsmøtene pågår. Det vel en 2-3 uker uten møter, og det virker veldig rart i den situasjonen Storbritannia i nå, at de ikke har noe fungerende parlament faktisk på et par-tre uker. Det har vært en veldig pussig sensommer og innledning på høsten i Storbritannia, først fordi man hadde denne veldig langdryge internvalgkampen i det konservative partiet om hvem som skulle etterfølge Boris Johnson, og deretter med dronningens død og denne landsmøtepausen som har gjort at man har ikke noe fungerende politisk arena i parlamentet, og det til tross for at man står i en veldig dramatisk tid økonomisk og sikkerhetspolitisk, og da føres jo debatten andre steder i stedet, men å ha parlamentet som en etablert arena og et forum for på en måte å sette skapet på plass, det mangler i øyeblikket. Men nå tror jeg nok vi må svelge unna disse to landsmøtene før man tilbake på sporet, men da kommer det til gjengjeld til å bli noen ganske heftige runder i Westminster, både statsministerens spørretime og øvrige debatter uka gjennom, så vil de ha svært mye å ta stilling til og svært mye å debattere, det i hvert fall sikkert. Jeg tror du Liz Truss kan få sin egen et flertall mot seg i parlamentet, eller tror du de vil stille seg solidarisk til henne? Det jo mye som skal stemmes over her etter hvert. Ja, altså jeg tror det må mye fotarbeid til, og hun har en skikkelig vanskelig oppgave i det å holde partiets ulike fløyer samlet. Men det er vanskelig å se for seg en reell utfordring av hennes lederskap. Det får være måte på omskiftende tilstander. Jeg tror det beste de kan sette alt inn på er å få til en samling om en troverdig strategi som man har tid til å sette i verk før man kommer til neste valg, tross alt. Det ikke mer enn drøye 2 år til det valget må finne sted. Og hvis man skal ha et prosjekt på et vis man kan vise til at man har gjennomført, så man nødt til å samles om det prosjektet ganske snart, og faktisk dokumentere at man et styringsparti som virker. Og jeg tror nok det vil være fokus for de aller fleste man kan være fristet av en tanke på å utfordre lederen på ny. Jeg tror de er langt mer tjent med å faktisk komme opp med en plan, en samlende plan, som kanskje ikke bør være helt den planen som Liz Truss har startet sitt virke med, men en plan som fungerer med henne som statsminister, og som man kan gjennomføre frem mot neste valg. Ja, nå er det ikke sånn at hun faktisk er freda i et år, da, at hun ikke kan utfordres, i hvert fall sånn som reglene er i dag? Det er hun jo også. Ja. Nå er det jo god til å justere reglene i det partiet, men det vil jo se veldig pussig ut også, hvis man innenfor en og samme parlamentsperiode skal kaste rundt på lederskapet enda en gang, og dit tror jeg ikke man går, altså. Men kan det skje at finansministeren blir kastet da? Han er jo en veldig nær alliert av Liz Truss, og de to har jo vært venner og politisk alliert i 10 år. De jo et etablert duo som har presentert og lansert dette prosjektet sammen, så det vil også se veldig, veldig pussig ut dersom
hver ting skulle skiftes ut her i første sving, så jeg tror nok de står last og brast, og så er det et kaos som tilsynelatende som råder akkurat nå, fordi de har fått en så heftig motbør fra ulike hold, men jeg tror vi skal la vinden stilne litt, og så se hvor dette her, hvordan det ser ut over noe tid, for det er lite som tyder på at man kan på et vis hverken kaste partilederen eller andre, eller statsministeren eller andre sentrale aktører, eller legge om totalt. Man må rett og slett prøve med litt tålmodighet og se hvor står man når denne første innledende stormen har rot seg litt. Ja, du vet, vi avsluttet vel den forrige podcasten med å ønske den nye kongen, kong Charles, lykke til. Hva vil du si til Liz Truss nå til slutt her, Øyvind? Hun står jo overfor en utfordring som mange statsministre har hatt før henne, at det som synes å være en jobb man på en måte kan man kan fylle, sko man kan fylle uten videre, fordi man har gode ideer og har gode allierte og så videre, den kan vise seg langt vanskeligere i praksis å få til. Man kan overmannes av eksterne begivenheter, eller man kan finne at ens egne ideer har en helt annen virkning enn de man har trodd før man kom dit. Og framfor alt så krever statsministerrollen også en oversikt og en innsikt som må dekke utrolig mange felter, og hvor det ikke er så lett å ta de snarveiene som man lett kan gjøre i både frie og uforpliktende debatter, fordi alle beslutninger har konsekvenser, og fordi en statsminister må forholde seg til enormt mange beslutninger og et stort nettverk av medspillere og allierte. Så om Liz Truss er denne oppgaven voksen, det er det tiden vil vise. Mange britiske statsministre har vist seg mindre egnet til den rollen enn det mange trodde de ville være før de tok til. We shall never surrender. The pride in who we are is not a part of our past. It defines our present and our future. The people of Scotland have spoken. England, Scotland, Wales, Northern Ireland, together, taking us forward, unleashing the potential of the whole country. Order!